I alle flercellede organismer utveksler cellene signaler som koordinerer de mange prosessene i hver enkelt celle til det beste for hele organismen. Dette samarbeidet mellom de ulike cellene sikrer at miljøet rundt cellene, det vil si kroppens indre miljø, er tilnærmet konstant til enhver tid. Korrekt cellekommunikasjon er helt avgjørende for at organismen skal fungere tilfredsstillende, og betydningen av cellekommunikasjon reflekteres av at mer enn 20% av alle genene våre er knyttet til signaloverføring. Det finnes to måter celler kan kommunisere på, gjennom det endokrine systemet, dvs. Hormonsystemet, og via nervesystemet. Begge systemene benytter seg av signalmolekyler som frisettes fra endokrine celler eller nerveceller. I det endokrine systemet er signalstoffene hormoner, og de virker på reseptorer enten på celleoverflaten eller inne i selve cellen. I nervesystemet er signalstoffene nevrotransmittere, og de virker på målceller i synapsområdene. Signalmolekylene til endokrine celler er altså hormoner. Hormoner produseres ofte et sted, og skal brukes ett eller flere andre steder. Hormonene når frem til andre steder i kroppen, enten via blodet, blodbanen, eller til celler i nærheten, eller via vevsvæsken. De cellene hormonene skal virke på kalles målceller, target cells. Målcellene har spesifikke mottakerproteiner, såkalte reseptorer, for hormonene. Dette sikrer at kun de hormonene cellen har bruk for blir bundet til en reseptor. Andre hormoner eller signalmolekyler bare seiler forbi. Reseptorene er svært spesifikke. Cellekommunikasjon kan foregå på flere måter. Figuren til venstre, A, er en endokrin celle og en målcelle. Den målcellen er da gjerne langt unna. Dette er hormoner som transporteres fra produksjonsstedet til bruksstedet. De fraktes med blodet, og de kalles ofte klassiske hormoner. Variant B og C, der er det også snakk om endokrine celler, og da er det snakk om celler i nærheten, eller rett og slett seg selv. Hormoner som når frem til målcellen via vevsvæsken kalles lokale hormoner. Denne signaloverføringen kan enten være parakrin, det vil si at målcellen ligger ved siden av produksjonscellen, eller det kan være autokrin. Det vil si at målcellen også er den cellen som produserer signalet, altså en cellstimulering. De to neste formene for cellulær kommunikasjon, de skjer via nervesystemet. Nervesystemet kommuniserer via neurotransmittere som frigjøres fra nerveendens utløpere, og de funderer over til reseptorer på overflaten av målcellen. Transporten kan foregå via aksonene på en nervecelle, sånn som i figur D, eller via både et akson og en blodåre, sånn som i E. Hvis kommunikasjonen foregår både via en nervecelleutløper og blodbanen, kalles kommunikasjonsformen for neuroendokrin kommunikasjon. Kommunikasjonen kan være lokal, eller den kan være fjerntliggende. Lokal kommunikasjon mellom celler kan skje både via hormoner og neurotransmittere. Del A av figuren viser at hvis det er hormoner, så er det snakk om parakrinoverføring, sånn som vi nevnte i sted. Og skjer altså signaloverføringen via neurotransmittere, snakker man om synaptisk signaloverføring. Bilde B viser klassiske hormoner, og de bruker ofte blodbanen for å nå frem til målcellene som kan ligge langt unna produksjonsstedene,